oppgave 1.22. A, tegn trekanten ABC i et koordinatsystem. Du ser trekanten i boka. Vi bruker mangkant igjen. 1,1 på A. 3,1. Og C ligger i 5,5. Tilbake dit igjen. Og så ser du at de har merket et punkt til som de kalt for M, som ligger i koordinat 3,3. Vi tar bare et nytt punkt her og tegner det der. Det kan man da endre navn på, sånn at det stemmer med det som står i boka. Oppgave B. Roter trekanten 180 grader om midtpunktet M. Vi vet jo hvordan vi roterer, det er jo bare å trykke her oppe. Roter objekt om punkt med fast vinkel, trykk på figuren, trykk på punktet. Den skulle rotere 180 grader. Ok, da er oppgave B gjort, og så er det oppgave C. Hva slags firkant danner de to trekantene til sammen? Ja, så var det å kunne navnet på firkantene. Hvor mange forskjellige firkanter man skal lære seg navnet på. Denne firkanten, den har to og to sider som parvis er parallelle. Hvis du ser på den linjen her, A og B, så er den parallell med B-merket og A-merket. Og den siden her, B, C, er parallell med A-merket, B-merket. A, B-merket, mener jeg. Så det her, den figuren her, den kalles for, eller firkanten, her, parallellogram. Finnes jo andre parallellogram også. Hvis du har et parallellogram der alle sidene i tillegg er like lang, så kalles det parallellogrammet for en rombe. Men det her er da bare et helt alminnelig parallellogram. Ok. Den der, middels feit. Og lager igjen. Dette var oppgaven 22. Vi er ferdig.